Vi på stand til Spoton Caravan. De leverer alt av chassisprodukter til bobilen din. Vi tar en nærmere titt på en nyhet hos Spoton. Det VV Air Suspension. Full luft til bobilen din. Og Kenneth, hvorfor skal vi kjøpe full luft til bobilen vår? Grunnen til at vi skal kjøpe full luft til bobilen jo det selvfølgelig at du får en mye bedre kjørekarakteristikk på bobilen. Per I dag så jo stort sett alt av bobiler, det går på maksvekt, både på foraksel og bakaksel, og ved å få på luftfjæring så får du jo en helt annen kjøreopplevelse, og en mye bedre sikkerhet på bilen. Jeg har hørt noen rykter, det slik at man kan bruke dette også til å nivellere bilen, få deg nye vater? Ja da, du kan det. Altså, autolevel, det betyr at det da sitter en sensor på systemet, som hele tiden vil fortelle luftfjæringen hvilken hjørne som skal ha mer luft, mindre luft og så videre, og så nivellerer det seg på lufta. Hvor høyt kan jeg løfte bilen når jeg ute og kjører? Når du ute og kjører, så løfter du ikke bilen sånn spesielt annet enn utifra hva du skal bruke det til. Si du skal ombord en ferge da, så kan du trykke på fergefunksjonen på displayet, og når du trykker på fergefunksjonen så tapper den lufta ut foran, og så øker den også da bakkeklaringen bak ved å fylle luft bak. Riktig. Og det kan også brukes til å tømme spillvann og slike ting? Det kan brukes til å tømme spillvann. Du kan også bruke det til når du skal parkere, så senker du hele chassiset helt ned, sånn at du får en bedre innsteg og utstegsavstand. Det det store spørsmålet da. Hva skal man ut med som cirka I pris for å få dette på mobilen sin? Fullluft begynner på cirka rundt 5-96 000 utifra hva slags biltype du har. Og det nå prater vi ikke om du har en Detlef eller om du har en Francia for eksempel. Nå prater vi om chassiset. Hva slags chassis du har. Om du har Fiat, Mercedes, Iveco og så videre. Og det kan monteres på alle bobiler dette her? Det kan monteres på alle bobiler. Det ett mobilchassis du ikke får fullluft på. Og det Mercedes. Riktig, ok. Der det ikke noe luft I det hele tatt? Jo, okay. Kun på bakaksel. Det kan du få på bakaksel, ja. Mm. Da. Men hva som skjer med den nye sprinterchassis, det jeg litt usikker på ennå, fordi at det klart VW jo utviklingsposisjonen der sånn. Så det kan tenkes det kommer noe med den nye sprinterchassis for 2019, men det har jeg ikke noen informasjon om akkurat nå. Og hvis noen vil ha dette montert, hvor drar de med da? Da må de kontakte Spoton AS, for vi det eneste akkurat her nå som monterer. Men vi skal kjøre kursing på utvalgte forhandlere I løpet av vinteren. Så det kommer noen forhandlere etter hvert, men ikke alle. Og Spoton holder til I? Vi holder til I Drammen. I Drammen. Da takker vi Kenneth for god informasjon om full luft. Så det bare å gå på, har du nettadresse kanskje? Som det har vi. Ja. www.spot-on.as Så får vi se da om du deg som kjører med full luft neste gang.